En rask demonstrasjon av installasjonen av Drupal 8. Dette er hovedsakelig for studenter som følger kurset IB 101 Web og media ved Høgskolen i Molde, men også interessant for andre som vil ha det på norsk, eller som har lyst til å lære noen tips om installasjon for på en delt server. La oss sette i gang. Det første vi gjør er å laste ned. Da kan du gjøre enten ved å lese mer eller gå på Get Started. Det er foretrekket Get Started. Der får du velge å laste ned. Og vi må scrolle litt, og vi skal ha Drupal 8. Og for de fleste Windows-brukere så er zip-filer vanligst. Så vi klikker på den. Vi ser at den er ferdig nedlastet. 0 seconds left. Vi kan velge å vise den i en mappe. Den kom ikke opp. Da kan vi ta utforskeren. Downloads, der er den. Og da kan du pakke den ut. Jeg velger å høyreklikke og pakke ut her. Det her tar litt tid, for det er 12 000 filer det er snakk om, så det er ca. 2 minutter, så vi tar en liten pause. Sånn, da er vi nesten ferdig. Vi ser det tok litt mindre enn 2 minutter. Vi kunne nå bare lastet denne mappa opp, men fordi at vi, eller jeg, vet litt om Drupal på forhånd, så skal vi forberede oss. Så vi går inn, og det første vi skal gjøre det er å ordne noe med settings-filer. Det er i Sites. Default. Der er det en fil som heter default settings.php. Den blir vi i installasjonen bedt om å kopiere til settings.php. Vi kan like gjerne gjøre det før vi setter i gang. En annen ting jeg vet er at for å få maksimal sikkerhet så er det en innstilling som handler om trusted host som det er lurt å sette før du kommer i gang. Hvis ikke så vil du bli mast på om det også senere. For å vite hva Trusted Host er, så må vi finne hjemmesiden vår. Og jeg har allerede åpnet den. Det er altså på serveren ib101.himolde.no og så til det brukernavnet vårt. Så der er den Trusted Host, det er domenenavnet. Det kan vi kopiere. Og gå tilbake til default her og åpne settings.php. Jeg bruker alltid Notepad++. Du kan bruke noe annet som teksteditor, men ikke Notepad. Se etter Trusted. Ja, her har vi Trusted Host. Du kan kopiere en sånn linje. De tre linjene der. Limer inn etter all skriften. Og så tar vi bort kommentartegnet her. Sånn, og så husker vi at det var ib101 imolde.no. Det er ikke noe krise hvis ikke du gjør det her, men Drupal vil drive og mase om at du skal gjøre det for at det skal bli maksimalt sikkert. Det er den ene tingen. Det andre jeg vet at det er lurt å gjøre, det er å oppdatere hotaccess-filer, fordi at Drupal 8 har rene URL-er, eller clean URLs, slått på som standard. Og da må vi fikse rewrite base når du ikke har Drupal installert i rota av serveren din. Og hvis vi går tilbake til hjemmesiden vår, så ser vi at hjemmesiden vår, den ligger ikke på rota, vi har en sti som vi opererer. Og hvis vi i tillegg vil at Drupal skal være i en egen mappe, for eksempel en mappe som heter volleyball, hvis det er det du skal skrive om, så er det det der som er det som kalles rewrite base. For det er der nettstedet vårt ligger, i stedet for at det ligger på rota. Så det var volleyball. Hvis vi går dit forresten, så er det selvfølgelig ingenting der enda. Så vi kan kopiere den. Så går vi tilbake til her, og så ser vi den hotaccess, punktum hotaccess, edit med notepad. Så søker vi etter base. Og der har vi en linje rewrite base som er kommentert ut. Og der limer vi inn linja vår. Da er vi klar til å laste opp. Så da kan vi starte filesilla, sånn som vi er vant til. Ja. Og nå skal det igjen lastes opp. Ok, vi har vist at den skulle inn i WebMappa, så vi kan gå dit direkte. Laste opp 12 000 filer, så dette kommer til å ta litt tid. Det som er viktig å følge med er at det er vellykka, successful transfer og ingen failed. Jeg kommer til å ta en pause nå til det her 12 000 er ferdig. Ja, nå er det bare 1000 igjen, så da kan vi snart begynne med selve installasjonen.
Den riktige måten å installere hvis man tør å bruke kommandolinja, altså logge inn med PuTTY eller tilsvarende SSH-klient, er selvfølgelig å bruke verktøyene Drush eller Drupal Console. Ok, alt sammen har lastet opp. Vi husker fra hjemmesiden vår at vi har lyst til å kalle mappa for volleyball. Så da må vi være i Falsilla. Drupal 8 endrer navn, enten ved F2 eller høyreklikk, til volleyball. Før vi gjør noe mer i Falsilla, så sjekker vi at det faktisk fungerer i nettleseren. Da får vi beskjed om å begynne. Men før vi begynner, så skal vi gjøre to siste endringer i Falsilla, som vi uansett kommer til å bli bedt om å gjøre. Det er bedre å gjøre det nå direkte i Falsilla enn å vente på det underveis. Det ene er å passe på at mappa Sites Default Files finnes, og at den er skrivbar. Vi tar en refresh, tar files, file permission, og alle skal kunne skrive i den. I den mappa der havner filer som du laster opp, bilder og sånne ting, og oversettelser som du laster ned havner også der. Det andre som må gjøres, det er at den settings.php, som vi nå skal redigere via webgrensesnittet, den må også være skrivbar. Sånn. Da kan vi bare sette i gang med installasjonen, og så må du finne frem e-posten med databaseinformasjon, så du har den klar. Ja da, jeg vil ha det her på norsk. Og så velger dere standard, sånn at dere får med de to innholdstypene side og artikkel. Og nå ser vi at den hoppet inn. Den sjekket forhåndskrav, men den fant ingen problemer. Hvis du ikke hadde endret rettigheter på files-mappa, eller sites default files og settings.php, så ville du fått beskjed om det. Og nå fyller jeg altså inn den informasjonen som du har fått i e-posten din, med brukernavn og passord og databasenavn. Og da vil den begynne å laste inn de forskjellige modulene som er aktivert som standard. Vi skal senere i kurset aktivere og installere flere moduler. Men dette er de som trengs for å bruke en grunnleggende Drupal. Hvis det er mange som gjør det her samtidig på samme server, så vil det ofte gå litt saktere enn det gjør i denne videoen her. Og grunnen til at det går litt tregt er fordi at den gjør en jobb mot databasen. Så det er ikke snakk om å bare slå av og på en modul, men det er forskjellige innstillinger for hver enkelt modul som settes inn i databasen, sånn at det er klart til bruk. Men vi kommer snart til slutt her. Etter dette nå så ser dere at den vil laste ned oversettelser, sånn at vi får det på norsk. Hvis du synes at den norske oversettelsen er dårlig, eller du vil ha den på engelsk senere fordi at det er lettere å få hjelp fra andre, så kan du selvfølgelig bytte språk tilbake til engelsk. Det er ikke noe problem. Eller hvis du vil ha det på nynorsk, eller samisk, eller dansk, eller svensk, så kan det ordnes. Ta en bitteliten pause nå mens den driver og laster inn oversettelsene. Sånn, nå er den hvert øyeblikk ferdig med oversettelsene, og da skal vi sette opp nettstedet vårt. Og, ja. Nå står det her at vi må endre tilbake rettighetene på Sites Default Settings.php, sånn at den ikke kan endres på. Det neste her, det handler om volleyball. Om volleyball. Og så en e-postadresse som du har din private nettstedadresse, og så administratorkontoen. Du kan godt sette inn Norge som standard land.
Ja, og du kan velge Oslo i stedet for Berlin. Det ikke så stor forskjell, det samme tidszone. Og så er det greit å bli varslet om e-poster. Og mens det her pågår, så kan vi jo endre den der settings PHP-rettighetene, så vi kan gå tilbake i FileZilla, høyreklikke på den, File Permissions, og ta bort skrivbar egentlig på alle sammen. Noen ganger så må du trykke to ganger for å få det vekk, sånn som det står 444. Da blir ikke den endret ved et uheld, og da kan vi bare lukke FileZilla. Da er vi tilbake her. Hvis vi klikker på en gang til, sånn så den, skal vi bare sjekke at den gule feilmeldingen er borte. Alt er i orden, og så kan vi legge til en nyhet bare for å se at det fungerer, eller en artikkel. Ingenting om volleyball på TV. Puhu. Og så lagre og publisere bare. Da vil den siden det er en artikkel komme på forsida. Kan vi gå inn sånn og se at der er den. Greit. Det var kjapt om installasjonen Drupal 8, som sagt. Hvis du tør å bruke kommandolinja, så er drush. Drush mye bedre, eller Drupal console. Lykke til!